Vi skal nå se på et eksempel på et bilde som egentlig ikke perfekt komponert, men som allikevel synes fungere. Vi ser vi har et helt sentralt element her, denne personen på toppen av en fjelltopp, som peker i retning av et lyst område, ting som fanger blikket vårt i bildet. Hvis vi legger det gyllene snitt opp på det bildet her, så ser vi raskt at det ingen av de sentrale komponentene I bildet som kan plasseres I noen av de her punktene, eller på de linjene som representerer det gyllene snitt. Det noen små avvik. Ei heller hvis vi plasserer tredelsregelen over bildet, så har vi noen god match. Dersom vi plasserer det gyllene triangel over, så begynner vi å få noen indikasjoner på hvorfor dette bildet fungerer brukbart allikevel. Vi ser at denne store, tunge biten, altså det mørke partiet, plassert I samsvar med det gyllene triangel. Og det at hovedelementet, altså denne personen I bildet, og ikke plassert perfekt sånn rent komposisjonsmessig, kanskje noe av det som bidrar til å gjøre at det bildet her skiller seg litt ut. Det har det her, noe stemmer ikke helt som gir den her følelsen av at eller som gir bildet karakter. Vi kan også se på hvis vi tar og plasserer en eller forsøker å komponere det her perfekt. Vi har tatt et litt tettere utsnitt. Hvis vi nå anvender tredelsregelen så ser vi at personen plassert helt perfekt I forhold til den regelen. Det gir et mer, sånn sett, bedre komponert bilde. Noe også vi ser, vi kommer treff ganske rett her med det gyllene triangel. Men av en eller annen grunn så synes jeg, nå har det selvfølgelig også med utsnitt å gjøre, men synes også komposisjonsmessig, så ikke dette bildet så spennende som det forrige. Selvfølgelig en smaksak, men som enhver må gjøre opp sin mening om, egentlig. Vi kan også se på, og bare jobbe litt med det her, og se på hvis vi nå legger på tredelsregelen igjen, og så forflytter vi, altså komponere om bildet, plassere hovedmotivet perfekt I forhold til tredelsregelen, og kan igjen se hvordan det tar seg ut. Bedre enn forrige forsøk etter min smak, men fremdeles ikke så godt som den originalen opprinnelig valgte.